höst från der Serie Apple El Capital, men ga de nok nye funksjoner til at det var verdt å oppgradere. En av tingene som nytt er multitasking. Dette er noe folk kanskje ville sagt har tatt rett ut fra Windows, men sangen var det er nå i El Capitan, og den er fantastisk. For eksempel når jeg skal lage videoer og skripte og notere det, så har det hjulpet meg veldig masse, hvor jeg har nettleseren på den ene siden, og noe å notere på den andre siden. Men dessverre så er det bare låst til to vinduer om gangen jeg kan multitaske på, men det er fremdeles en start. Safari har nå fått favoritter, og dette her har også strengt tatt hjulpet meg veldig masse. Så, jo, i Safari så har du sånne små firkanter med ikoner til hva slags nettsider det er. Det er kanskje ikke alltid like lett i og med at de har nok så like ikoner, men uansett, poenget er at det er lett å trykke på disse ikonene, og så får du opp et sida. Du kan også mute lyd i alle faner, eller i spesifikke faner, ved å trykke i søkefeltet oppe i nettleseren. En annen ting som er veldig greit med disse favorittene i Safari, er at når du går ut, si går til Wikipedia eller NRK, eller hva slags andre nettsider du går inn på, så kommer man til å åpne det i en ny fane. En av funksjonene som Apple fokuserte på i El Capitan var performance, og det har de faktisk klart. De har fått raskere booting på Mac'ene, og har fått definitivt raskere loading times på programmer. Så når jeg åpner Premiere, så gikk det nok. Du tar det mellom 5 og 10 sekunder for at den åpner. Så til konklusjonen. Det er veldig masse bra i El Capitan, men det er fremdeles små ting jeg skulle ønske de hadde lagt inn. Som på at det er låst til to vinduer i multitasking, det er ikke like greit alltid, så av og til er det greit å ha litt flere programmer oppe enn to. Når du går tilbake i den fanen som har blitt åpnet ut forbi en av snarveiene eller favorittene du har lagret i Safari, så vil du ikke gå tilbake til favoritten du kom fra. Så også er veldig dumt, så jeg skulle ønske jeg lagt det, i og med at du kommer tilbake der når du lukker fanen. Så er det naturlig søk i Spotlight. Naturlig søk er rett og slett at du kan søke på dokumenter jeg jobbet med i går, eller documents I worked on last year, og så ville han ha klart å funne det, men dessverre så finnes det bare i USA ennå. Men alt i alt så er det en fantastisk oppdatering. Jeg anbefaler alle som har en Mac og har muligheten til å oppdatere, Du får så mye mer performance boost, og særlig hvis du har en dårlig Mac, eller treg Mac, så hjelper det på veldig masse. Jeg har selv sett en 5, 6, 7 år gammel Mac som har fått El Capitan installert, og han fungerer som han skal, og blitt raskere. Det var alt jeg hadde på i dag. Hvis du har en idé til andre serier jeg kan lage, så skriv den i kommentarfeltet. Hvis du vil ha mer reviews, lik, abonner, for mer.